en gard som jeg tok over I fjor. Og garden her nå med nydyrking cirka 740 mål. Og den jorda driver jeg selv. Og så mjølkeproduksjonen her, den jeg samdrift, som jeg største del I, 71%, og daglig leder. Og fordi fjøset på garden her, så det jeg som har mest ansvar. Og med årets forhåndsstall, så skal vi produsere nesten 750 tonn. Håper jeg vi får til I det gamle fjøset vi har her. Så det blir spennende å se om vi klarer. For det mye gammel bygningsmasse du driver I. Det det. Drømmen min var jo å bygge et nytt fjøs, men det ble for dyrt, så vi har heller gjort om litt I det gamle. Og størstedelen jo da fjøset som farfar bygde I 1967, pluss han far bygde på det litt sånn I 2008-2009. Så mye gamle bygninger, da. Og sånn som plansiloen vi legger I dag jo fra 67, når fjøset ble bygd på. Som farfar bygde løsdriftfjøs med mjølkegrav og plansilo I 67, så han var jo forut for sin tid. Ja, det må man si. Og det, bygningsmassen fungerer fortsatt. Ja, den gjør jo det. Vi har gjort litt med fjøset nå, da. Jeg bytta noe spalt, gjort om litt I noen fødebinger og satt inn to mjølkeroboter. Så jeg tror farfar hadde vært fornøyd hvis han så at det kom to nye mjølkeroboter inn I fjøset han bygde da. Så det litt forbedringer, men selve fjøset jo det samme. Når det kommer til grovfordyrking, hvor mye areal høster du, og hva strategien rundt det? Vi har jo måttet øke på litt nå, da, fordi at det mye dyr og mye kvote. Så nå I dag så det vel 350-400 mål omtrent som vært I gras nå. Det her jo et beite på 100 mål, som vi strypebeiter med raggras, og det har vi jo slått. Første slåtten og delvis andre slåtten har vi jo tatt her. For tidligere I år så vokste graset fortere enn kua åt, så da kunne vi legge litt I silo. Og vi har jo pleid å ta med en slått her før vi begynner å beite, for å få nok fôr. Så det blir en del grasareal, ja. Nå det jo straks fire fulle plansiloer, så det må jo ligge godt an. Ja, helt fulle de ikke, men vi ligger bedre an enn I fjor. Fordelen her da, det jo at vi har ganske konsentrert kalving, sånn at vi kan fôre dårlig på vinteren hvis det behov. Så nå I vinter så fôret vi mye med halm I 2-3 måneder, når produksjonen var på det lågeste. Så det jo veldig fint når vi gjør det som vi gjør. At vi kan bruke det gode fôret når mange mjølker mye, og så kan vi supplere med halm hvis vi ser at det lite grovfôr. Det kanskje litt uvanlig å legge opp til konsentrert kalving I en så stor produksjon? Ja, det jo det. Men sånn som tiende betaler, da, så jo sommermjølka såpass bra betalt at det jo en fin strategi, synes vi. Både på grunn av prisen, men også fordi at vi har kalva ute. Og det veldig fint for den som fôrer kalver at det ikke 20 minus og snøstorm. Kalva hadde nok klart det fint, men det jo litt mer gruvalt å gå ut av. Så jeg synes det en fin strategi å ha, og jeg har jo fortsatt den selv med litt økt produksjon og med roboter, så har vi jo vært å fortsette sånn. Så vi inseminerer for fullt nå, og gir oss ut I oktober. Så målet å produsere mest mulig sommerhjelp? Ja, det målet. Så på de beste årene har vi jo klart 50% av kvoteantrent med sommermjølktillegg. Så det mye jobb på sommeren, men det jo bra betalt da. Så ser det relativt idyllisk ut for kua her ute nå om sommeren? Ja, så de går ute og et gras. Så de eter jo på en måte billig fôr da, som vi ikke har høstet før, og så får vi bra betalt for mjøka. Så vi fornøyd med den strategien der. Hvordan har årets vekstsesong vært for deres del? Den kan vel egentlig ikke klage på året I år da. Det har jo kommet en del regn når vi har trengt det, og det har vært sol og varmt når vi har trengt det, så det har jo vært bra. Fjoråret var jo enda hakket bære, I hvert fall med tanke på kønnavling, men det skal vel ikke klage på året I år, selv om det tørt nå da. Så ser jo beite her har jo nesten stoppet opp, nå skal de egentlig på den delen, men det har jo ikke skjedd noe siste måned nesten. Men da har det vært ditt og gode innhøstingsforhold da, med tørre og fine forhold? Det har det, så veldig fint nå, du har jo ikke trengt å stresse rundt for å rekke alt, fordi at du har hatt langtidsvarslet viser jo fortsatt ikke noe regn, så god tid på å gjøre sånt da. Det legges opp til tre slotter, hva det du sikter imot slottetidspunkt og får en konsentrasjon? Vi prøver jo å lage best mulig fôr. Det gjør vi, så første slotten tar vi jo I begynnelsen på juni. Nå lå vi på rundt 0,9 på den. Det var vel en blanding av 0,89 og 0,91, tror jeg, på de prøvene jeg har sett. Så det vi fornøyd med. Vi har ikke noe mål om å lage et sånt kjempe
gruppefor, for det ofte vanskeligere å fôre med da, i forhold til vannmiljø. Så rundt 0,9 jo bra for mjølkekufor. For hvordan fôringsopplegget med tanke på at du har ulike dyregrupper i fjøset? Nei, sånn det nå, så jo målet å gi kua det beste fôret. De skal jo mjølke, så de får det beste graset. Og ungdyra også får bra fôr så lenge de små og ikke inseminert. Men nå når mange av dem inseminert, så kan vi begynne å fôre mer med halm. Så som vi gjør det at ungdyra nå, så får de silo, litt dårligere silo på morgenen, og så får de ammoniakhalm på kvelden. For da kan de ete mye halm, uten at de blir feite, da, så de går ikke og sultne. Dere startet da med plansilo i 1967. Hva har erfaringene vært knyttet til å legge graset i silos? Sånn? Vi har jo blitt gode på det. Da. Far har jo vokst opp med det, og han jo en racer på det der. Han jo den som har pleid å tråka, og veldig god på det. Få det pakket ordentlig underveis og passe på den biten. For det jo det som det skumle med plansilo. Da. Du må pakke det godt og passe på at ikke man ikke slurver der, for da får du plutselig mye dårlig fôr. Da. Så jeg har jo vokst opp med det, jeg er veldig fornøyd med det. Jeg skjønner jo ikke hvorfor folk har så mye rundballer. Og sånn som her da, så er det, jeg har plansiloen der, noen få meter unna fjøset, og så har jeg jorda her, noen få meter unna der. Så det er veldig lettvint å bare kjøre det dit, og så kan du gjennom hele vinteren bare forsyne deg utenfor fjøsdøra. Slipper å kjøre rundballer og drive med det. Men litt rundball blir det i tillegg? Litt rundball er det. På første slott nå så prøvde vi å lage 200 rundballer omtrent, for å kunne fôre nå på sommeren før vi åpner plansiloen. For vi vil ikke åpne for tidlig da, i forhold til varmgang. Så prøver å ha litt rundball å fôre med på sommeren, og så er det greit å ha litt sånn dårligere rundball til å fôre kviger for eksempel. Så prøver å få alt det gode i plansiloen som vi kan ha gjennom vinteren. Hvor mange år da, så har du leid inn grashøstinga? Fortell litt rundt det. Far regnet jo ordentlig på det der. Og sånn som en ny fin snitter, da, den koster jo mye. Og det jo på den tiden det skjer mest i fjøset. Så vi har jo ikke tid til å gjøre alt det selv. Så jeg synes det veldig godt å leie noen som har utstyr, og som kan vedlikeholde det, og som kan kjøre når vi driver her og tar imot en haug med kalver samtidig. For du ser jo det at skulle ha gjort det selv, så hadde du gått utover noe. Og da på de dager så hadde du jo ikke fått tid til å gjøre alt i fjøset. Og så er vel maskininteressen vel større hos de som har snitteren enn hos meg som driver her i fjøset. Så det har jo litt med det å gjøre også. Så jeg har det utstyret jeg må ha, men sånne ting man bruker sjeldent, det er godt å leie inn egentlig. Dere har jo leid inn ulike aktører til denne høstinga, men nå er det rett og slett samboeren og et høstelag som ordner med dette. Det er det. Samboeren min har snitter sammen med en nabo, så de har et maskinsamarbeid. Så da bør jeg få snittinga når jeg vil det. Det er jo det som er litt sånn det skumle med å leie inn, da, at kanskje mange vil legge samtidig. Men jeg pleier å få det som jeg vil da. Så det fungerer veldig bra, synes jeg. Og han jo med å vurdere graset og er med å bestemme når det skal slås. Da. Så, veldig greit å ha det sånn. Hvilke fordeler ser du ved finsnitt og gras? Fôropptaket blir jo bedre da. Nå har ikke jeg noe tall på akkurat det, men ku eter jo mer når fôret er snittet. Og så er det jo for oss som ikke har noe fullfôrvogn til å kutte det eller blande noe særlig, så er det jo veldig praktisk at fôret er ferdig kuttet når vi kjører inn i fjøset. Så ser jo ingen grunn til å ikke gjøre det. Og når vi har det i plansilen og sånn, så funker det veldig bra. Med såpass mye husdyr, så blir det nødvendigvis mye arbeid som må legges ned. Hvem er det som er involvert i drift? Vi er jo fire i samdrifta, og to av oss er med aktivt. Så det er jeg og ei til som bytter på å ha hovedansvaret annen hver uke. Men jeg har jo manglet litt folk i sommer, så da har jeg måttet gjøre en del selv også. Men nå fikk vi endelig inn han arbeidskaren vår fra Kroatia, som har vært her i 10 år. Så det å få inn han, det var redningen. Så nå er vi er alltid to i fjøset. Han tar fôringa, og så er det vi som styrer med roboter og mjølkeproduksjon. Da. Så det trengs litt folk, ja. Ja,
Ja, nå går jo Nicolai I bakgrunnen her og fôrer kalver og gir dem vann. Og... Ja, det fint. Det var jo en stund jeg skulle fôre kuer, jeg skulle fôre kalver, ordne med roboter, ordne alt. Så det gikk jo døgnet rundt her. Så det å ha en som flink med dyr og som kan rutiner og sånn, det gull verdt altså. Så det å ha med seg flinke folk, det bra. Selv om det har vært hektiske hverdager, da, så har du brukt tid på å dele hva du holder på med folk rundt deg. Ja, det har jo vært min måte å være sosial på da, I år, fordi at det har vært så hektisk, så har jeg lagt ut det jeg driver med. Og det jo tydelig at folk synes det moro å følge med. Da. Så det jo flere og flere som ser hva som skjer her en vanlig dag. Så jeg tenkte at jeg får legge ut det som bra med søte kalver og sånn, men nå at det mye jobb da, og at det skjer ting. I dag har vi hatt en syk ku, jeg har hatt et par syke kalver om sommeren. Så det bare det å vise hvordan det da, I en sånn stor produksjon. Jeg tror folk trenger å lære hvor maten kommer fra. Du har 2000 følgere på Instagram da, og det jo nær sagt litt ren folkeopplysning. Det ganske rett fram fra dag til dag, dette ja. Foregår på en gård. Ja. Det det, så det jo ikke noe mer hokus pokus enn at jeg bare filmer en liten snutt mens jeg driver på. Det jo ikke noe mer planlagt enn det, for det skjer jo egentlig nok til å fylle opp den der storyen der hver dag. Det gjør det. Og det tydeligvis at mange synes det moro da. Både folk som ikke har peiling, men også kanskje andre bønder som synes det godt å føle at man ikke alene om å ha det sånn. For det jo en del bønder som følger med og som kommer med tips og spør om ting. Og ja, veldig artig. Hva tenker du at den kanalen bidrar til, det engasjementet I sosiale medier? Jeg håper jo at noen lærer noe da. Det jo flere som blitt overrasket over hvor mye jobb det og som ser og at kuen går ute, og at kalva går ute her og det fint. Og jeg tror kanskje at vi må tørre å ta den plassen som bønder da, fordi at de dyrevernorganisasjonene tar jo sin plass med bilder tatt på natta, snikfotografert I en sykebinge. Men jeg mener at vi må vise hele bildet. Det syke dyr, men det jo flest friske da. Så, ja. Ja, og et bilde kan jo forvrenges, og det har du også erfart. Ja, det har jeg erfart ved at noen da tok og misbrukte et bilde som var tatt her av en stor, fin, frisk kalv. Som da ble fremstilt som at den sto her og frøs og hadde det vondt. Og, ja, og at jeg omtrent burde stå ved siden og fryse ihjel da. Så det mye rare holdninger ute, og det derfor jeg tenker at da må man tørre å være åpen og vise frem, sånn at kanskje noen lærer da. At noen får en litt mer, et mer realistisk syn på det. Det jo ofte kanskje at det litt mindre bruk som åpner opp, viser frem og så videre. Det kanskje ikke ofte det de store gårdsbrukene som inviterer inn eller som viser Nei. Frem for mye. Hva tenker du om ansvaret som ligger til dere som store husdyrprodusenter? Jeg tenker at vi må jo vise at vi har jo like god dyrevelferd her som om jeg hadde drevet med 20 kuer. Og det jo det her som blir fremstilt, sånn fabrikkproduksjon og liksom at det her fælt. Men jeg tenker nå jeg har hatt 120 kalvinger. Jeg hadde 3 dødfødte, det sånn som skjer, men ingen kalver har strøket med etter at de har blitt født. Og ja, kuen blir behandlet hvis det skulle være noe, så jeg tenker at dyrevelferden god selv om jeg har 105 og ikke 25 som mjølker. 10 år frem I tid, hvordan ser driften ut? Det vel ku her da. Det jo det jeg synes moro. Men det som spennende om 10 år jo, driver vi fortsatt I fjøset fra 67, eller har det blitt økonomi til å bygge et nytt fjøs? Sånn det nå, så det jo økonomien I mjølkeproduksjonen dårlig, og byggekostnadene jo helt voldsomme. Og med den størrelsen her, så får jeg ingenting fra Innovasjon Norge. Og det gjør at det jo trått å begynne da. Så det blir spennende å se, men ku det nok her. Lykke til! Takk!